Åh gud, jag har fått svar. Han bytte och följde mig. Win. I need the Red Bull for this. Ikke ring meg, jeg ringer deg. Har jeg aldri sagt, for å si det sånn. Mer andre veien. Hallo igjen, alle mine kjære venner som jeg ikke kjenner, men som kjenner meg. Beklager til de som følger meg på Instagram, og som ser at jeg bruker ihjel denne hatten her. Men sånn er det når jeg finner noe jeg liker, da klarer jeg ikke å legge det bort. Ja, hallo, her er jeg. Sånn ser jeg ut, om du hadde glemt det. Jeg skal slutte å unnskylde meg for hvorfor jeg aldri laster opp videoer. En liten fun fact. Det er ikke noe fun. Jo, en liten fun. Jeg er litt deprimert for tiden, og jeg så på Løvenes konge i går, og jeg ble litt inspirert. De sang, tror jeg, eller så var det Simba eller noe som sa at kjemp for faen. Stå opp og kjemp for faen. Det er det jeg gjør nå. Dere vet jo at your girl er jo single og kommer ut og forbli det frem til 50 år. Så tenker jeg at da prøver vi å gå litt drastisk frem. Det er veldig mange som har laget videoer hvor de har sendt meldinger til 100 kjendiser. Gjør noe gøy da, faen. Så jeg tenkte jeg skulle be 100 kjendiser ut på date. Derav kanskje to er norske, fordi ja, det er greit om du møter dem på en fest, og du har fått avslag. Så yes, det er det denne videoen her skal handle om. Jeg skal spørre 100 kjendiser ut på date. Og derfor forblir jeg single. Vi begynner jo selvfølgelig med, altså, hva faen, Post Malone. Melding, jeg har tagget tidligere. You're my hero, det skrev jeg. Det var dritings. Å, gud av meg. Dette var en bra dag, ass. Gleder meg heftig til Post Malone. Du kvinne, du skulle nyte det øyeblikket enda mer, fordi det kan hende du aldri ser han igjen, hører du? Hi, babe. Date. I love you. Å, gud. Send 99 to go! Jeg burde kanskje skrive det hvor mange jeg sender til, fordi jeg er sånn ADHD, ikke sant? Plutselig så er du på 50, og så tror du at du er på 38. Og man vil jo stadig ikke skrive til flere enn nødvendig. Så da henter jeg min bullet journal, som veldig mange har spurt om jeg kan lage video om. Kan du lage bullet journal video? Nei! Ok, da skriver vi én, skriver jeg det bare sånn. Så kan vi gå til Post Malone sin fotograf, fordi han er ganske kjekk. Adam. Hi, Adam. Would you like to go on a date with me? It's just because you know Posty. Ok, skal vi se. Jeg kommer jo ikke til å få svaret det her. Vi må gå på noe som er litt morsomme da. Jeg vil helst ikke skrive til noen norsker. Altså, det er så kleint om jeg skal skrive til noen norsker. Det vil jeg ikke. Det kan ikke jeg gjøre. Cameron Dallas. Fordi hvorfor faen ikke? Hello, baby. You know many people. Many prompe. Ja. Hello, baby. You know many people meet at Instagram. You know what I mean? I want a celeb boyfriend, sant? Altså, det som er problemet mitt er at jeg kan ikke flørte for fem flate øre. Fordi at jeg er så direkte, og jeg prøver å tulle. Men sånn jeg tuller, det er sånn jeg gjør med vennene mine. Og de som kjenner meg vet at, åh, sånn er det egentlig ikke. Men når jeg skriver til gutter som jeg ikke kjenner, sånn på Tinder for eksempel, så blir jeg så jævlig mye, fordi at jeg sier så teite ting, og det er så teit! Ok, skal vi skrive til Justin Bieber da, bare sånn for å ha gjort det. Det er veldig flert om det kommer opp. Nei, fint, jeg har ikke skrevet den tidligere. Hi there. Cut the crap with the wifey and do me. Skjønner du hva jeg mener? Altså, det er sånn, selvfølgelig mener jeg jo ikke det. Eller, det hadde jo vært dritkult. Men du skjønner hva jeg mener. Men så folk bare, hva er det du driver med? Fire stykker. Dette kan jo ta sin tid. Simple plan. Eller, vi går rett til Pierre, fordi Pierre Bouvier, som er vokalisten i mitt favorittband, Simple Plan. Hi, babe. You was... Altså, jeg er så jævlig dårlig på engelsk grammatikk. You was my hero! Nei. You have always been... Been my hero since I was 14. No, 13. But now I'm 25. Wanna hang? Det hadde vært veldig kult. Hvem andre er kule? Travis er deilig. Hi, sweetie. I miss you. Han var i Norge for noen dager siden. We got this... Nei, faen, jeg er så jævlig dårlig engel! Hi, sweetie. I miss you. We had this eye contact when you were in Norway. When you was in Norway. Det er jævlig pinlig. Jeg var 25 år og var så dårlig grammatikk. Men til mitt eget selvforsvar så hadde jeg, jeg hang faktisk etter. Da jeg gikk på ungdomsskolen så hang jeg etter. Altså jeg hadde et level som 4. klasse.
fjerdeklassing. Jeg kan ikke bøye i norsk heller, så ja. We had this eye contact when you was in Norway the other day. And I felt like we had the connection. Want to date me? Fuck Kylie. Fordi det er han som dater Kylie, ikke sant? Så er det jævlig pillig. Jeg tror det er, ok! Travis Mills, åh, han. Han er deilig. Oi! Hey Travis, wanna travel with me around the world? Det er mer sånn morsomt, sånn travel. Oh god in heaven's sake! Denne videoen her blir lang. Travis Barker. Hi, we could be in love, because we are very much the same person. So, do you want to date me? Han der. Hello there, baby boy. I'm famous in my country. So, we could be super famous together. Vi må gjøre det litt klant for oss selv. Kanskje han har noen fine venner? Ok, jeg må følge meg inn på Spotify her. Jeg er for å sjekke hvem faen fyr. Shawn Mendes, vet du. Følg for faen. Hei, date. Ed Sheeran, han er ikke helt min type. Men altså, man takker jo ikke nei da, for å si det sånn. Hvorfor heter han Teddy's Fotos? Hi Teddy. You are like really good at singing. So am I. Wanna date and make a duet. Altså, hvor fett hadde ikke det vært? Nelly and Ed Sheeran is coming to the stage now. Så jævlig lattelig. Han her kommer opp hele tiden. Hvem faen er det? Åh, faen. Stemmer det. Det er Spider-Man. Er ikke det her Spider-Man? Her kan man jo ha det gøy. Hi there. I want to be more famous than I already am. So, can I play your girlfriend in the next movie and maybe date IRL as well? Det går jo bra. Vi er på 12 stykker nå, så vi mangler 88. Oh my god, Jonas Brothers. Hi guys, I have literally wanted your ass for like 10 years. So, who want to date me? Men det går som 3 da, ikke sant? Da er vi oppe i 15. Vi juksa litt der nå. Men det er fordi at de er 3 styrer det. Christian! Vi prøver. Hi, in Norway we have this lady called fotballfrue. That means soccer wife, and she's a blogger. So it would be cool to take her up a notch. Er det sånn man skriver notch? Vet ikke. So what do you say when I say the name famousworldwidesoccerwife.com? Han der var kjekk. Hello there, you're hot. Can we date? We could be famous together. Han hadde en ganske kjekk kompis der også. Vi prøver han også. I just asked your friend if he wanna date me. But let's be honest. You're much more hotter. So you want to date me? Må jo være rett på sak. Få de til å føle seg spesielle. Å, det er så jævlig fett man hadde fått litt svar. Wow! Åh, hvis jeg søker på tattoo, 46.000 følgere. Kan denne han ser meldingen din? Det er flaut, men det går bra. Cameron Alexander. I have a lot... Oi, tattoos? Tattoos. Der, ja. As well. So I think we could look like damn together. What do you say? Send. Åh gud, Italia, det er jo ikke så langt unna da. Hi, Alice. Vi går rett på kallenavn, for da får de en sånn følelse av at vi kjenner hverandre. Og da satser jeg på at han kanskje vil svare meg. I like tattoos as well, what you say, meet and talk over some coffee. Det var så fett om han kunne fått svar fra noen av de her. Han var deilig, så han er bare 1000 følgere, faen, da kommer han til å se meldingen. Helvete! I can't share with a cat. Niktofilia. Det må jeg søke opp her før jeg tør å skrive noe. Musikkartist? Åja. Det hørte ut som det var noe sånn der... Like å ha sex mellom tærne! Å gud, han kommer til å se meldingen. Å helvete! I love your cat, but maybe I could love you more. Date? Miami Beach. Det er jo litt langt. Å helvete. Netherlands? Det er jo heller ikke så langt. Vil jo dit en dag. Nei! Blokkert handling! Handlingen ble blokkert. Prøv på nytt senere. We restrict certain content and actions to protect our community. Tell us if you think we made a mistake. Reporter problem.
Det oppstod dessverre feil. Der, ja. Hi there, handsome. What a hang. Men jeg vet at når man har skrevet til ganske mange, så blir man blokkert etter hvert. Men jeg bare tenker sånn, ikke etter 22 forespørsler, eller? Det finnes desperate kvinnefolk her i verden. Så la de holde på, da. Adriano Doro. Adriano. You're cute. Date. Prøve forskjellige taktikker. Jeg skal prøve den morsomme, selvsikre jenta. Så skal jeg være den over, ikke overfladiske, men den der Hello, I'm famous in my country, I wanna be famous together. Den der. Og så skal jeg prøve å være så søt. Nei, kom du jævla, blokkert handling. Report problem. Kunne ikke opprette tråd. Nei, så opprette tau da, for faen. Fuck. Ok, da er jeg nødt til å vente litt. Får vente et par timer, og så får jeg prøve å skrive på nytt da. Så vi ses igjen om noen timer. Ok, folkens, jeg er tilbake. Jeg fikk nettopp varsel om at en av disse som jeg skrev til har likt meldingen min. Cameron. Å, Gud, jeg har fått svar. We definitely would. So nice to meet you. I'm nearly married, though. But that doesn't mean we can't be friends. I love your page. Very awesome aesthetic. I'm nearly married. Men i faen. Men jeg fikk svar, og det var veldig gøy. Dang it, han begynte å følge meg. Win. Jeg må svare han da, bummer. Ja, ja, jeg får begynne å følge han tilbake da. Jeg har ikke fått svar fra noen andre. Det har gått cirka en time, tror jeg. Oi, han svarte igjen. Å, Gud. Og nå så skal jeg skrive til Jorge Del Rio Romero. Live the moment, for faen. Ja, det er det jeg gjør nå, bear right på deg. Live the fucking moment. Hey you. Live the fucking moment. This is me living the fucking moment. Wanna go on a date. Oi, han var søt. Don't follow me, I'm lost too. Hi, I'm sorry. I'm lost. Maybe we should find the way to happiness together. Boom, ja da. Den var smooth, Nelly. Damn. Damn, you must def be the most hottest guy ever date. Den var ikke smooth, Nelly. Du kan bedre enn som så. The main level. Går det også som tre, eller? Who of you would like to date me? Så jævlig ekkel. Altså, sånn seier, tenk om de hadde svart. Bare sånn, ja, ja, ditt far møttes på Instagram. Åh, ok, en norsken da. Aksel Bøyum, han er så kjekk. Skal vi skrive... Åh, Gud. Jeg har jo aldri møtt han, jeg har jo ikke møtt han på noen sånne event, sånn. For han er jo ikke den typen, han er mer sånn movie guy. Åh, Gud, så pinlig. Hei. Det blir så jævlig mye mer personlig når han er norsk. Hei, hei. Åh, skal jeg skrive? Må jo si du er en av Norges fineste mannfolk. Mannfolk. Fyrer. Så... Angrer om jeg ikke skriver. Men, hva sier du til en date? Å, Gud i himmelen. Å, han her. Jeg tror jeg har fulgt han i 100 år. Han er så jævlig pen. Han er sønn. Å, han er norsk! Han er så pen! Atle Pettersen har en dame. Åh, det stod single. Jeg trodde det stod single. Det hadde vært litt rart om det hadde stått single. Greit det! Atle Pettersen! Trenger ikke deg! Han her var jævlig deilig. Han er svensk. Han kan vi skrive til. Hallo! Dere skulle bare visst hvor mye guts det her krever av meg, ass. Ja, for dere som ikke vet det, jeg har begynt å se, eller jeg er ferdig, å se 8 sesonger av Frustrerte Fruer. Men han her er så jævlig deilig. I would... kill for you, so that I can be your Gabby. Matt fra Friends, Joey. Hi, I know that there may some age difference, but what the hell? Date? Oh my god, nå har vi fått svar fra Matt LeBlanc. Benjamin Ingrosso. Hej Benjamin. Hej Benjamin, jag tycker namnet Nelly Ingrosso hade varit fett okej. Så vad säger du? Vad säger du? Han är Norges säkraste man. Åh fy fan, han här. Så
så pen, og jeg orker ikke. Halla, kjeksen! Hva sier du til, til en date? Zac Efron! Så jævlig kleint! Jeg orker faen ikke! What do you say when I'm saying that you could bounce me around like a ball? Oh my god, Ryan Reynolds. Nei, blokkert handling igjen! Å, jeg orker ikke. Da får jeg komme tilbake igjen om en time da. Da var vi tilbake, og jeg har funnet mitt første offer. Jeg ser at han trener litt, så jeg tenker at jeg skal spørre om vi skal trene sammen. Han bor i Hamburg, ok. Tyskland er litt langt da, men det får bare være. Hi, I see you work out, boy. Damn. Wanna work out together. I can come to you. Altså, jeg tenker ikke at problemet her er det jeg skriver til folk. Det jeg tenker er, altså problemet mitt er å finne så mange gutter. Å gud, jeg så først det her bare. Han, vet du. Hvorfor alle fra Tyskland? Jeg skjønner ikke. Hi, want me to learn you some Norwegian? Altså, jeg kan jo ikke norsk selv engang, så jeg skjønner ikke helt hvorfor jeg skal bruke tiden på å prøve å lære andre det. Single! 3 millioner, så om jeg får svar av han. Det er jo lov å drømme! Enda en fra Germany. Hva er greia? What's up with every hot guy is from Germany? New York. Men han er 52 000, så kanskje... Maybe jeg er lucky. Hi there, I'm going to New York in a couple of days, and I'm sure I'm going to get lost. So, want to be my personal guide? Så jævlig smooth. Altså, mitt flørtegame er faen ikke så svagt som det jeg trodde det var. Altså, helt ærlig, jeg har det jo litt inni meg. Hvis jeg sier sånn, hei, skal vi møtes? Og så sånn... Ja, det kan vi gjøre. Og så møtes vi. Og så står jeg sånn. Altså, jeg blir som en 13 år gammel forelsket gutt. Se her, han nå. Germany. Wanna hang some day. Taylor Phillips, model. Hvorfor skriver jeg bare til modeller? Det er ikke min type gutt. Why modeling? Maybe we can modeling together. Ja vel, ja. Så flott for deg da. Uff. German. Gym mode lifestyle. Trainer. Would you like to be my PT? Fitness, lifestyle, motivation, inspiration. Be bold and explore the world. Han er jo så langt ifra bold som det går an å få det da, men ja vel. I'm bold and want to explore the world with you. Tenk om det var sånn, ja, mamma og pappa møttes på Instagram fordi jeg lagde en video. Tenk om jeg faktisk finner min drømmefyr. Det er jævlig heldig, fordi jeg bare skrev til 50 flotte, fine gutter. Win! Half Spanish, half American. Uff, får man det bedre. Jeg holdt på å si sånn, wanna make me Spanish? I want to have your Spanish. Nei. Jeg kan ikke si sånne ting, det er ekkelt. Men dere skjønner hvor jeg går igjen. Jeg går ikke så mye lenger, for jeg er mye yngre. Hi, so, always wanted to learn some Spanish. You up? Ok, vet du hva vi gjør? Jeg tror vi bare går for 50 stykker her, for dette kommer til å ta 150 år, det orker jeg faen ikke. Kan vi ikke få svar fra noen av de her uansett? Uff, Germany. Han der var sykt deilig, eller hva? Grow graphy. How long are the flight from Germany to Norway? 48. Ok, to til da. Ok, det må være to jævlig bra. Nei. Så har han baby. Det har vi ikke tid for. Uff. Hello there. Hi, single. Berlin. Ok, siste mann må vi dra på skikkelig på da. Han der. Just a bag full of vibes. Nei. Blokkert handlingene mangler én, er du seriøs? Med meg, eller? Matten din er på vei. Javier kommer med min mat. Så deilig da. Jeg har én igjen, er du seriøs? Med meg, eller? Nei, vet du hva? Jeg gidder faen ikke. Jeg gir meg der. Jeg har sendt til 49 gutter en melding om de er single. Har fått svar av én, så det er jo litt vondt. Men sånn går det når man sender melding til noen som har over 1 million følgere. Da blir det sånn. Jeg håper at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk inn en tommel opp. Gjerne kom med forslag i kommentarfeltet om jeg skulle gjøre en lignende video, og hva skal jeg gjøre da? Skriv gjerne også tilbakemeldinger på hva slags video dere vil se fra meg i fremtiden. Jeg trenger det her nå. Dere så jo forrige video. Tusen takk for all støtte jeg fikk der. Det er helt nydelig. I love you guys. Håper dere likte videoen. Hvis du gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Og så snakkes vi i neste video. Nå skal jeg ta imot sushien min som kommer med Fedora. Ha det!